Ja, da det jeg som skal få lov til å dele noen ord og tanker. Og i dag så har jeg lyst til å komme innom mitt favorittbibelvers, og min kanskje favorittsang. Det verset og den sangen som jeg stadig må gå tilbake til, og tilbake til, igjen og igjen og igjen. Kanskje det sånn at du også har noen sånne vers. Og jeg håper at dette kan være til glede for noen andre enn meg. Vi starter med et ord fra Jesaja 55. Det er et lite vers som jeg kommer til å si, og det er to ord som vi skal merke oss. Jesaja 55, 12 står det. For med glede skal dere dra ut, og i fred skal dere føres fram. Med glede skal dere dra ut, glede, og i fred skal dere føres fram. Disse to ordene har jeg noen tanker om i kveld. Hvorfor kan vi gå ut med glede? Hvorfor kan vi ha begeistring og iver? Hvorfor kan vi fryde oss? Det er jo egentlig kanskje et ganske lett svar på det. For alt er av nåde. Absolutt. Alt er av nåde. Men så trenger vi kanskje ikke å leve så veldig lenge, før vi skjønner at det er jo ikke bare glede. Ikke hver dag som du er like glad, og fryde deg, og har sånn iver og pågangsmot. Kanskje det er tunge tida, tøffe tida. Du kjenner rett og slett at det er litt lite iver og glede i den tjenesten du står i. Kanskje har det blitt sånn at det er litt sånn fasadaktig det livet ditt. Er du sliten? Ble dette kristenlivet litt sånn tung byrde for deg? Jeg har kjent på det, og jeg har vært i samtale med mange venninner som kjenner på det samme. Hvor ble den gleden og iveren? Den gleden og iveren vi fikk når vi fikk ta imot evangeliet. Når vi skjønte at det gjaldt med, når du skjønte at det gjaldt det, hvor ble da den gleden? For meg så går ikke regnestykket opp, sant? På den ene siden så er det gratis, ufortjent, bare nåde. Og så har du liksom andre siden, der du ser folk blir utmatta og sliten, og ja, kanskje litt sånn byrde. Det som skulle være bare få og en gave, og du bare skulle få ta imot, har blitt et strev, et kav. Slav under synda igjen, og gang på gang. I Galaterne 2, Galaterne 2, 21, så står det noe viktig. Jeg forkaster ikke Guds nåde. For er rettferdighet å få ved loven, da er altså Kristus død uten grunn. Forkaste ikke Guds nåde. Nei, vi må ikke gjøre det. At vi skulle bare få høre om det, og at det skulle ta bolig i hjertene våre. Vi må høre det om og om og om igjen. Vi har et budskap, ja, det gledesbudskapet, som setter fri, bryter lenka. Det er kun dette ordet om korset. Jesu frelse for meg, og Jesu frelse for deg. Det er grunn til å rope halleluja for. Det er et gledesrop. Så er det kanskje ofte at vi tenker at, eller vi sier ofte at veien til himmelen er en smale vei. Og det er ikke alltid så lett den smale veien. Og jeg har et eksempel fra bedehuset mitt, et lite bedehus, en liten bygd. Der er det en svær plakat helt bakerst, som vi lagde på søndagsskolen. Og vi var mange unger, vi var sikkert sånn, ja, 17-20 unger. Og så står det på plakaten Jesusveien. Så har de klippet ut i papp den veien, den smale veien opp til himmelen.
Og det vi ungene gjorde, vi klippte ut føttene våre i papp, og så limte vi opp på fotsporene våre. Så er det en sånn Jesusvei med mange fotspor oppover til himmelen. Og når jeg kommer hjem til bygda mi, og så ser jeg den plakaten som fortsatt henger der etter 10-15 år, vet ikke, så er det med blandet følelser. For det er mange navn der. Og det er mange fotspor i papp. Men jeg vet ikke hvor mange av deg som går på Jesusvei nå lenger. Kanskje var det bare noen som var innom søndagsskolen, for det sosiale, det var en bygdeting. Og etter hvert så dabba det kanskje litt av. Noen kanskje snubla og fikk det ikke til, de tok avstand fra det kristendommen. Det var ikke noe glede igjen i budskapet de hadde hørt. Det ble ikke vedvart i hjertene. Så kan vi bli som Peter som ser oss omkring i verden, sant? Og ser alt. Så mister vi blikket på Jesus. Og kristenlivet det synker. Det dabber av. Vekk fra Jesus. Jeg har nettopp vært i flere samtaler der jeg får fortsatt vite om venner og venninner som synes det er tøft med kristenliv, og som faller ifra trua. Og så er det liksom noe de legger ord på, sånn, jeg fikk det ikke til. Jeg fikk ikke til det livet. Og det er veldig sånn, i hvert fall for min del, veldig sånn stor sorg i hjertet, at jeg skal få høre at det er noen som tenker at de ikke får det til. Fordi de skal ikke få det til, og jeg skal ikke få det til. Og vet du hva? Vi klarer heller ikke å få det til. Men det er en som har det. Det er en som har fått det til for alle. Og derfor er det grunn til å glede seg. Det var ordet glede. Men så sto det jo også i den andre halvdelen der at «Og i fred skal dere føres fram». Og her kommer favorittverset mitt inn. Er noe som jeg absolutt trenger å bli minnet på hele tiden, så er det Guds fred. I mine tanker og uro og stress og livets gjøremål. Salmene 4:9, det er mitt favorittvers. Skal lese det. «I fred vil jeg legge meg ned og sove. For du, Herre, du lar meg bo for meg selv i trygghet.» Tenk at jeg kan få legge meg om kvelden. I fred. Og jeg kan få gå ut om morgenen i fred. En fred som Gud gir. En fred som gjør at jeg kan ha fred med Gud. En indre fred som denne verden ikke kan gi. Uansett hva jeg søker eller hvor i verden, kan jeg ikke gi det. For om vi søker det her, så blir det uro, kaos. Jeg skal få lov til å hvile i det fullbrakte verk, det som er gjort. Jeg kjenner at i det verset her så omfavner Gud meg. Jeg trenger dette hver dag. Tilbake til det ordet om at det er gjort ferdig. Jeg vil gi deg min fred, sier han. Tilbake til kilden og ordet om Kristus. Helt avslutningsvis så kan jeg ta en liten, det er to ord vi har gått gjennom. Det ene, i verset i Jesaja, så står det «Med glede skal vi gå ut». Vi har et budskap som er til glede, som bryter lenker og setter fri. Nummer to, med fred skal vi føres fram. Herren, han vil være med på veien. Han vil være med oss. Han vil gi oss av sin fred. Det er dette vi må fylles opp av. Det her vi må søke i kilden, i Bibelen. Og så må vi høre igjen og igjen det ordet som gir liv. Det fullbrakte verk, Jesu kors, at det var for meg. Jeg skal ikke få det til. Vi får det fra ham, ikke i oss selv. Det er en ferskvare.
kan ikke ta det på boks og hermetikk og sette det inn i matbua di. Vi må høre det hver dag. Da har dere fått hørt favorittbibelverset, og nå, helt til slutt, så har jeg lyst å lese opp en sang som det hører veldig godt sammen da, mitt favorittbibelvers og min favorittsang. For det er nemlig «I fred kan jeg sove». «I fred kan jeg sove, trass tårer som veter mitt kinn. I fred kan jeg vakne, trass alt det som tynger mitt sinn. Jeg setter min lit til Herren, han er min faste borg. Han fyller meg med freden sin, i glede som i sorg. Guds fred, den skal vare, fra nå og til evig tid. Guds fred er min styrke, i livet sin hardeste strid. I stormen, som i stilla, vil Jesus være med. Hvor godt det er fra dag til dag å hvile i hans fred. I fred skal jeg sovne når døden en dag banker på. I fred skal jeg vakne og himmelens herligdom se. I livet som i døden skal sjela finne ro og grunnen til, jeg sier det igjen, og grunnen til at jeg er trygg, er Jesu dyre blod. Når storhavet lig som en spegel rundt min båt, når stormen vil sende meg ned, hva en som kjem på, har du lært meg å sjå. Om ondskapen lurer, om prøvingene kjem, så minn meg igjen på ditt ord. Hva synd, hva problem, det tok Jesus på seg. Ich hoffe, die mich
Du har nå lyttet til en andakt i regi av Åsen Misjonsforening av Norsk Luthers Misjonsamband. Hvis du har spørsmål til det du har hørt, eller du ønsker at vi skal kontakte deg, så er du hjertelig velkommen til å sende oss en SMS til det nummeret som du nå ser på skjermen. Og hvis at du er en av våre lyttere som ønsker å bli enda mer kjent med Jesus og den kristne trua, så kan du sende oss en SMS og be om å få tilsendt denne andagsboka. En andagsbok for gode naboer. Og nå skal du få lov å være min nabo og få denne andagsboka tilsendt gratis imot at du kunne betale porto på 45 kroner. I denne boka så finner du 31 andagsstykker, det vil si en andag per dag for en måned.